Ta deg! Så du er den artige lille fyren som har fulgt etter meg. Artig liten fyr? Hvordan våger de? Jeg kan fortelle dem at jeg er av en helt respektabel størrelse. For en Oompa-Loompa. En Oompa? Hva for noe? Ja, faktisk, i Loompa-land er jeg sett på som ganske så stor. De kaller meg Lofty. Sorry. Mine damer og herrer, vær hilset alle sammen. Mitt navn er Willy Wonka. Saken er at jeg er en slags magiker. Gjør deg klar for en sjokk. En tekanne. Oppfinner. La meg presentere Willy Wonkas vill og vidunderlige visjevorsom Wonka-vasker. Ikke med meg, si det igjen. Og sjokolademaker. Den beste sjokoladen i verden. Han er god. For god. Alle kan ha råd til dem. Selv de... De fattige? Han liker ikke at folk sier fattig. Gi Wonka en beskjed. Ikke selv sjokolade i denne byen! Du kommer til å få mer enn en kul i huet. Jeg har ikke noe kul i huet. Hva er det med meg i dag? Du burde stå opp mot de bøllene. Gi dem en rette høyre. Jeg har en idé. Hvor begynner vi? Lage sjokolade, så klart. Løp for livet! Alle gode ting her i verden begynte med en drøm. Så hold på drømmen din. Det er nok på tide å forandre verden. Oompa Loompa, dumpedidi. Jeg reiser ikke på økonomi. God natt, sir. Jeg legger meg. Hva er det? Ingenting. Vel, det er åpenbart noe, for du sa... Bare glem det. Den er grei. Du gjorde det igjen. Fortell meg hva det er, eller så skal jeg daske deg ganske nådeløst med en cocktailpinne.